Hei, og velkommen til tipsene til søndagens V65-omgang her på Sørlandets Travpark. Som dere ser så er vi utvidet i vinnerteamet i dag fra 2 til 3. Vi har fått med oss Johan Kringland Eriksen som skal være med som en litt ekspertkommentator for oss fremover, og det trenger vi, Ingvar. Ja, det har vært mye dårlige tips, så det kan i hvert fall ikke bli strengt mye dårligere, så han har egentlig, han kommer inn i rett tid, Johan, til oss her. Ja, helt klart. Fordelen her med Johan er jo at han nå jobber for Stall Tjomsland, her på Travparken, og dermed alltid vil være oppdatert på veldig mange av starthestene her. Han veldig involvert i rutineløp og kjører mange av hestene her i hurtigarbeider, så han påles. Så vi gleder oss over å ha Johan med på laget. V65s første avdeling, og rett som det er så klinker vi til med en banker på direkten, gutter. Ja, det er Capitana i en veldig vrien omgang med mye unge hester og mye ustartet hester faktisk innenfor også V65-spillet, så føler jeg at det var en veldig vrien omgang som sagt, og derfor så ble det banker i det første løpet, og Capitana var knallgod sist til seier mot faktisk mye bedre hester enn det hun møter denne gangen, men som sagt, hun står fint til foran her, og jeg tror at fort det kan bli tet fra start til mål for hennes del. Johan, du kjørte fire villite her nest sist. Hva kan du si om henne sett inn i dette løpet? Nei, det er en bra hest. Hun kan være litt usikker og galoppere litt av og til, men jeg synes det er en eller flere i dette løpet. Enten Capitana, eller så må du ha med en 6-7 stykk. V65s andre avdeling, vi fortsetter å spille forholdsvis smalt. Johan fra Tjomslandsdalen, så kommer 5 Watts of Speedy SS ut. Hvordan setter du henne inn her? Nei, det er en flott hest, ser jeg litt utvikling, men det er veldig tøft imot, og vi hopper på en fin premie, kanskje trippelplass for større, eller denne gangen. Mm. Her også fire, Like a Charm, som var ute i et rutineløp på Sørlandet Strappakker på onsdag. Gikk 21-4, rundt 15 siste 500, og var først i mål i sitt rutineløp. Kanskje tungt å tro at hesten skal vinne, men får Åsbjørn Tengstereid opp i vogna, og kan være verdt å merke seg, men, Ingvar. Ja. Vi kjører kun to hester. Vi kjører La Falina AT. Vond å vurdere. Jeg ser trenerhold snakker om en 18-tid som hesten kan gå. Da er det stor sjanse for at hesten leder, eller i hvert fall er med i fremste treffen. Og hesten til Paul Buhr nummer 9 Boardwalk, som vant i debuten, galopperte seg vekk sist, men vant som sagt på 17. debuten, så det skal rekke langt i dette løpet. V65s tredje avdeling, et monterløp, og da vet vi, Ingvar, at dette her, det her er ditt bord. Ja, det var det da. Jeg synes det er et åpent monterløp. Jeg pleier ofte å si at et spill på rytterne, det er den største sjansen for å komme til utbetalingslukene. Men ja, det er et åpent løp, og jeg velger å gå bredt. Hvis man skal nevne en hest, så er spennende nummer 4 Skogliprinsen, som galopperte i fin fart inn på siste svingen sist, og hadde vel trolig vært med helt i toppen der, og ja, vinner ikke ofte, men synes hesten har et fint løp på papiret. Nummer 1 Skåne jo også interessant, hadde ute og sist og galopperte bort en fremskutt plassering på slutten, så de to synes jeg må med. Snart får vi se deg i salen nå. Nei. V65s fjerde avdeling betyr et farvel for folkehesteierne i Kristall BR, og dette her er jo selvfølgelig da en Team Tjomsland-hest. Hvordan vurderer du sjansene til folkehesten i dette løpet, Johan? Jeg synes også at det er flott form i det siste. Det har gått god løp. Sist feilet jeg jo riktig nok, men man har gått godt og møtt passende slag, så det skal være en god sjanse. Galoppfaren? Ja, den er vel til stede, men vi håper og tror at det skal gå feilfritt. Banker aktuell? Det er aktuell. Vi møter den til Paul Buhr, så det er en god hest, så det er vel de to som kjemper om det. Er det andre vi kan se her, Ingvar, som bør med? Nei, det er enten eller, enten Fugl eller Fisk, eller Kristall BR, eller den godeste Lady Vegas. Så en av de to vinner dette løpet. V65, 5 kalvblodshester, lavt grunnlag, men vi var inne på det, Ingvar, en del bra hester med. Ja, veldig mange bra hester. Det er jo hester som ja, halvparten av feltet står med en seier i raden minst. Så det er, ja, det er mye gode hester her, og vi har vel tatt med 7-8 hester på kupongen, men det er vel vondt for meg å vurdere eller dra frem noen spesielle, men jeg synes jo blant annet Trollsvente Kjell Løvdal har startet karrieren på en fin måte. Jeg synes den skal regnes tidlig. Nummer 11 Viksson også har vist tidlig kapasitet og må på kupongen. To Jervjegeren, 15 saltjenta, Johan, fra stallen deres. To Jervjegeren skal jo regnes tidlig. Det er en veldig god hest, og kommer oss feilfritt av gårde, så jeg tror vi skal gjøre, og
så er det en god hest som skal kjempe helt til toppen. Saltjenta er vel best mulig premie, sier det hver gang. Vi avslutter V65-spillet hvor Johan kjører to Texas Bonhør. Hvordan ser du på sjansene der? Hesten har vel litt kapasitet, men jeg har vel vondt for å tro at det skal kjempe helt i toppen i dette løpet. Møter et par som er gode, ganske gode hester, så klarer vi å komme oss feilfritt rundt banen, så skal vi være fornøyd, tror jeg. Var ikke det jeg pratet, tenkte litt på her, voltestart, hvordan løser Texas Bonhør det? Ja, det spørs hvor rolig han er for dagen. Er han rolig, så tri rett vei, så bør det kunne kanskje gå, men... Men for å holde han rolig først og fremst. Hvem skal vi krysse for her, Ingvar? Nei, spesielt nummer 3, Anthony Downs. Det er en hest med bra kapasitet, står fint til her. Var knallgod så tidlig som i juni her på et løp, og er nære ved å få teten her på Sørlandet da, og ble svart akkurat ut, ble hengende, så vi gjorde et knallgod play nummer 2. Har litt, ja, var ikke helt fresh sist, men skal helt sikkert være tilbake i toppstand også. Det er den første jeg har sett på kupongen. Yes, det var V65-vurderingene, men før vi slipper deg, Johan, vi må snakke litt om V5-finalen her også, hvor du kjører nummer 10, Vilting. Ja, den har hatt en veldig positiv utvikling etter jeg flyttet her til, og har gått frem veldig. Det gikk 32 sist, og skal være tidlig aktuell i dette løpet her. Han møtte vel den sjefslotta som Geir Mikkelsen kjører der, så jeg ser ganske bra, og en som har kjørt tidligere, Ella Victoria, den gikk veldig fint. Galopperte for meg i oppløskamp, så jeg mulig hadde vunnet hvis jeg hadde holdt han i trav. Så det er vel først og fremst det i 3, tror jeg. Din beste vinnersjanse her på søndag? Det tror jeg kanskje er... Det er jevnt mellom jervjegeren og Vilting. Helt strålende. Tusen hjertelig takk for hjelpen denne gangen, Johan. Vi håper vi får bruke deg senere også. Ingvar, forslaget det kommer på slutten som vanlig. Det gjør det. Strålende. Lykke til. Ciao.